Møte, kom deg ut! Møte, det er møte her, faktisk ut. Nei, nei, nei. Ok, ut andre veien. Hun har ikke stempel engang. Vi er vant til sopp og MDMA, men i dag har jeg sett et stort oppvekst av heroin. Så vi følger på det brune gullet i rumpa. Det er et voksne problem. Ok, det sier jeg. Følg med! Først er det noe, jeg har et par ord. Følg med! Vi må ha en av struktur i hva vi driver med. Ja. Sardo og Einar tar første ledd. Ja, men du tok en der! Det liker jeg. Her er posisjonene. Hvem kan melde seg da frontlinjen? Du må være igjen her. Ja. For å passe på at ingen kommer inn uten... Og jeg må først... Nei, nei, jeg har noe å si til deg. Ok. Ingen kommer inn uten Einars godkjennelse. Og hvis... Ludvig! Du må sjekke de puppene. Jeg har faktisk to innpå. Oi! Nå kommer det for! Nullsum! Hva? Kommer det noe rullet? Nei, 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 nei. Hei, fæsj! Få se Ibsen. Fæsj! Jeg sender deg videre en mistanke. Gå til Henrik Iversen. Se bukselinningen din. La meg sjekke bukselinningen din. Er det noe guffen til bukselinningen? Bare baller. Du er på råd. Hva synes du merker, Ruyen? Helt sjef. Helt sjef. Helt sjef. Vi er fra Herkuli. Ja, vi er hardfire. Vi er fra Herkuli. Ja, vi er hardfire. Ruller i gata di. Ja, vi er hardfire. Bare ta damen din. Stiv i greppa. Jeg har et bro. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound. Festen er slutt, så... Jeg hadde fingrene der. Det hadde jeg. Men du er her. Han er security. Det går. Jeg får aldri gjøre det. Kan du feste på jakka? Jeg skal aldri gjøre det. I'm gonna get you.